Vi har en sang som heter Fremad Norskegang. Vi skal I gang med et kor fra Harsha kommune. Det Harsha-koret. De 25 medlemmer som med på festival. De vel 40 hvis de rekner med alle. De ble stiftet for 26 år siden, sier de, men det var en sammenslåing av to kor, så egentlig så har de 100-årsjubileum om to år. Hvis de bruker Vars Valsefjord sommerdag som stiftelsesdato. Neste gjeng full av sangglede og dirigent, det en Bjørn Leifson. Vær så god til Halsakoret. Maybe there's a God above.